jævlig kald. Ja, det her da videoblogg nummer 5. Velkommen til det. De andre gutta har reist til bakken. Jeg her og chiller litt før jeg stikker bort. Og ja, det digg det. Starter dagen med noe godt i magen. Ja, velkommen da tilbake igjen. Rasmus klarte å glemme kamera. Da jeg på vei til bakken. Og skal kjøre litt på ski. Oi, fytti, det var glatt. Og ja, det blir litt gøy da. De i full gang med slalomrenn for jentene. Og gutta starter rett etterpå. Det var gøy. Yeah. I like it. It feels good. Se det, se hvem jeg fant her. Se han. Hvem var det som glemte kamera i dag? Jeg glemte kamera i dag, sa jeg. Ja. Er det klager da? Stella Tontori. Da er det slalom på gang. Og du kjørte prøvekjører. Hvordan var løypa? Lett. Men veldig mye altså, kombinasjoner. Dobbel hånd og dette og andre. Lang sving. Altså rare langsvinger, jævla rare langsvinger. Ja. Det er sånn folk å se på også, det er jo veldig gøy. Ja, det var greit, men det var ikke lett fordi jeg lånte noen kokski, og de var ikke kanter på. Se han der, bare... Var du bedre enn han, eller? Nei. Nei. Jeg hadde vært bedre enn han, jeg hadde hatt kanter, altså, men det hadde jeg ikke. Ja, det hadde nok. Hei, så skal vi opp, og nå skal vi heie på Sivert, og... Først er han Sivert, og så Aslak og Jakob etter på. Ja. Han er litt høy og litt ski og litt sånn, så det er de skuttige. Ja. Å, faen meg den raskeste musikkingen jeg har sett da, altså. Faen, vinner du musikkingen, så vinner du rennene. Du gjør det, ja. Ja. Hei, bloggen! Hei, bloggen! Nå er vi jo som sagt i Zalla, og så her er det litt fint. Og det er sånn at jeg prøver å kjøre slalom. Og testet energi. Først testet jeg de nye krok. Det var ikke bra. Prøvde jeg en ny Rossi med sånn oransje tupp og sånn oransje under. Det var også kult. Men nå skal jeg opp og skal ta skia til Sivert, så skal jeg filme Sivert. Og Jakob og Aslak. Og de blir gøy. Ja, de gjorde det. A Friday around 10 p.m. and I'm realizing we're about to do this all again. So I throw down a five before the Friday flies by. About to buy a couple bottles. Jeg er faktisk fornøyd. 4,95 bak i en omgang, det er ganske bra til å være meg. Det er ganske bra det, altså. Hva si? Så, du slo Aslak. Hvordan gikk med Sivert, tenkte jeg? Sivert, han var 4-0 etter han var. Ja. Så han er vel ikke fornøyd. Han er vel ikke helt fornøyd, nei. Hvordan var turen din? Min tur? Ja. Det var ganske godt. Jeg hadde Rossi skjøa. Var det gode kanter? Hæ? Jeg kjøpte alle. I guess when I dress up, all the ladies dress down. And even with the same pristine routine, I find myself exploring a weaving out of dreams. And even though I do the same damn things, it's the people making the pattern, making it worth standing. Yeah, that's the way we live life. Living life, living life, yeah, that's the way we live life. Så nå har vi fått med oss Kaja. Nå skal vi spørre henne. Hva synes du liker da, Kaja? Nei, det gikk ikke så bra. Jeg trynet. Du trynet? Ja, eller jeg kom på innersky. Det var i første gang? Ja. Nei, det er ikke noe bra. Da, hva har du tenkt å gjøre i morgen da, Annelins? Nei, da skal jeg komme i mål. Da skal du komme i mål, da må du gi gass. Mhm. Det er planen til Kaja, da hun skal gi gass, faktisk. Så det er bare å gi gass, bunngass. Hva synes du om forholdene da? Nei,
det var kjempebra. Det synes jeg var bra. Du likte at det var ganske tørt og griffig og sånn. Og vær og alt sånt, veldig fornøyd. Det var en fin dag. Litt kaldt. Ja, litt kaldt. Jeg synes det var veldig bra, bortsett fra det at du kjørte ut. Ja. Men da håper vi på akkurat samme, bortsett fra at du kommer igjen i morgen. Ja. Gjenn på. Hi guys, it's Nicole. Dansken, da. Hæ? Dansken. Forrøp? Wow. Ser som en sånn der stanken med. Hvor da? Hvor slo han deg? Han slo meg i hjernen. Er det noe annet sted? Nei, det var bare i hjernen, faktisk. Men du, jeg vil ikke at du skal filme meg her. Du sitter nå, så du får gå.